ele mesmo volta. Eu falei, ah, já volta. Não bebe. Thank you.
Når det nye på vi skal bort her. Det bare det nye fra det her. Sånn sett så burde egentlig ikke telle i startklasse 3 før. Nei, ikke stå på avstand. Det blir veldig fort forvirret når jeg drar inn sånne nye ting, så derfor har jeg ikke tørt den da, før det egentlig er ferdig. Men nå kan neseprøven. Hun kan liksom sånne ting som er helt uavhengig av det vi egentlig allerede holder på med da. Jeg burde nok begynne å tenke litt sånn type puttdirigere. Da kommer jo den nye konsekventningen. Så skal man oppsette jo med fegler, og så skal man dirigere. Reglementet ikke kommer 100 på buden, jeg bare setter sånn fast. Sitte under marsj er jo ikke begynt på, men det tror jeg faller ganske naturlig. Ja, så det må tas av.